som vi ser bak oss, en herlig dag med poker over. Det bagges, det telles og det regnes. Men nå skal vi snu fokuset her I Bratislava, for her borte så starter kanskje et av de store høydepunktene. Her skal det nemlig konkurreres I beer pong. Vi legger opp for at det skal bli action absolutt hele veien. Og etter at man har vunnet et NM-gull I poker, så det kanskje beer pong som gjelder. Do you have good faith in all the Norwegians who's gonna compete here? Yes, of course. Altså, nå til og med de der tror at dette kommer til å bli moro, så det bare å glede seg. Vi tilbake I morgen klokka 12.30. Da det duket for dag 3 av Main Event.